Dette er en krambom da. Denne kan justeres opp og ned, så da velger du hva ledd du skal ha denne bolten i. Sikkerhetskjettingen, som skal sikre den at den ikke glir av. Den løfter jo 3200 kilo helt inne, og 500 kilo da på 3,7 meter. Den er sertifisert og godkjent. Tar vi ut bolten, og så trekker vi ut teleskopet til nesten 3,7 meter.